Som medisinsk fysiker så jobber vi ganske tett med radiologer og radiografer. Og så er det viktig at vi på en måte får den beste bildekvaliteten som radiologene ønsker, slik at de da kan gjøre stille en riktig og god diagnose. Så da jobber vi tett sammen med radiografer som da styrer maskiner her, for å oppnå best mulig bildekvalitet. Det er en viktig jobb som medisinsk fysiker. Ja, jeg har alltid vært veldig interessert i fag som fysikk og matematikk. Og fra barndommen har jeg alltid vært interessert i astrofysikk, eller astronomi og verdensrommet. Og det var nok det som gjorde at jeg begynte å studere fysikk på Universitetet i Oslo. Og på universitetet så utforsket jeg fysikkfaget en del, og det var når jeg tok da et fag som heter biofysikk og medisinsk fysikk, som gjorde at jeg visste at det var det her jeg hadde lyst til å jobbe med. En får muligheten til å jobbe med problemstillinger som virkelig betyr noe. Det er jo det at jeg kan kombinere fag som jeg har veldig lidenskap for, matte og fysikk. Som forsker så kan jo en på en måte havne i en sånn akademisk blindgate av og til, hvor det en gjør ikke fører noen vei. Det kan være litt tøft å på en måte innse at den jobben han har gjort ikke bringer den videre. Så det er jo ikke så veldig glad i den biten der, men samtidig så er det ikke bortkastet arbeid, for du er alltid en erfaring rikere, selv om du på en måte har gått feil vei i prosjektet.